En sommernatt på Krokskogen. Som en 14-års gutt kom jeg en lørdags eftermiddag kort efter Sankt Hans tid til Øvre Lyse, den siste gård i Sørkedalen. Jeg hadde så ofte kjørt og gått den slagne landevei mellom Kristiania og Ringerike. Nu hadde jeg efter et kort besøk i mitt hjem til en avveksling tatt veien forbi Bokstad til Lyse, for derfra å gå Kløveien over den nordlige del av Krokskogen til Kjerratten i Åsa. Alle dører på gården stod åpne, men jeg søkte forgjeves i stuen, kjøkken og på låven efter et menneske jeg kunne anmode om å skaffe meg en leskedrikk og meddele meg noen underretning om veien. Der var ingen annen hjemme enn en sort katt som veltilfreds satt og spant i peisen, og en skinnende hvit hane som kroet seg og spanket frem og tilbake i svalen og Goliat vekk, som den ville si, «Nå er jeg selv størst!» Svalene, som hadde festet bo under takskjegget, boltret seg frykt. Løst og kvidrende omkring i solstrålene. Trett av heten og vandringen kastet jeg meg ned i en skygge på tunets gressvoll, hvor jeg en halv slummer lå og hvilte inntil jeg ble oppskremt ved en uhyggelig konsert. En skurrende kvinnestemme søkte ved skjenn og kjeleord og stagge gårdens skryntende grisyngel. Ved å gå efter lyden traff jeg på en gulgrå, barbent kjerring, som i en foroverbøyd stilling var i ferd med å forsyne trauet, hvorom de støyende smådyr betes, reves, puffedes og hylte av forventning og glede. På mitt spørsmål om veien svarte hun med et nytt spørsmål, i det hun uten å rette seg opp vendte hodet halvt om fra sine kjeledegger for å glo etter meg. «Hvor er han ifra?» Da hun hadde fått tilfredsstillende svar på dette, fortsatte hun, mens hun alltid mellom henvendte sin tale til grisungene. «Ja, så er han i prestelær hos Ringerikspresten. Tjukis er minne da. Veien til Stubdal i Åsa, sier han. Ja, kjenten du, vil du la den andre få med deg styggen? Tju, vil du være rolig? Og stakk og spent dere nå da. Ja, den skal jeg rett si deg, det der strake veien ende beint fram over skogen ligger til kjærappene.» Da denne anvisning forekom å være avfattet i alt for alminnelig uttrykk om en skogvei på et par mil, spurte jeg om jeg ikke for betaling kunne få med en gutt som var kjent. «Og nei, kors var det likt seg det», sa hun, da hun forlot grisehuset og gikk ut på tunet. «Dem driver som med slottene at det mest ikke får i seg maten, men det straker veien hele skogen over det, og så skal jeg til han en skikkelig som han så den for seg. Først så går han oppover i Kleiva, alle bakkene bor i Åslia der, og når han så har kommet opp på høgda, så har han store strake veien rett fram til Heglia. Elva den har han på venstren hele tida, og ser han den ikke, så hører han den. Men framme ved Heglia er det liksom litt grann vringel og kringelkrangel mellom veien, så at den jusen blir bortestøkk imellom. Og er han ikke kjent, så er det ikke så greit å finne fram. Men han finner nok fram til Heglia, for den ligger ved vann. Og siden så går han bortover mot Heggelivannet, til han kommer fram til dammen. Der er det sånn en dam foran et lite vann, og liksom med bru, som de kaller det. Og der går han på venstre og tegner til høgeren, og så har han store strake veien ende rett fram til Stubdal i Åsa. Skjønt heller ikke denne anvisning var fullkommen tilfredsstillende, især da det var første gang jeg bega meg så langt ut fra den slagne alfarvei, tok jeg trøstig fatt på veien, og alle betenkeligheter var snart svunne. Fra lien åpnet der seg av og til mellom graner og høye furutrær, utsikt til dalen med dens løvpartier og enger, mellom hvilke elven buktet seg som en smal sølvstripe. Rødmalte gårder lå så smukt og norsk på høydene av de grønne bakker der nede, hvor karer og piker holdt på med slottånden. Fra enkelte piper stek røgen opp, blå og lett mot den mørke bakgrunn av grankledte åser. Over dette landskap hvilte en ro og en fred, som neppe levnet rom for noen anelse om hovedstadens nærhet. Da jeg kom inn på åsen, lød toner av valdtorn og en klingende los, som ekkoet mangedobbelt gjentok over til meg, men den fjernet seg mer og mer, og til sist var det bare ljomen av den som nådde mitt øre. Nå hørte jeg elven også, den bruste vilt og fjernt mot venstre, men som jeg skred frem, nærmet kløvstien seg den efterhånden, og åsene trådte på enkelte strekninger sammen, så jeg under tiden gikk i bunnen av en dyp, skummel dal, som for størstedelen opptokes av elven. Men veien fjernet seg atter fra elven, og det var både vringel og kringelkrangel, tiden bukte seg snart hit, snart dit, og ble på enkelte steder neppe synlig. Det gikk oppad, og da jeg hadde gått over en liten høyde, så jeg mellom furustammene et par blinkende skogkjern, og ved et av disse en seter på en grønn bakke i aftensolens gull. I det grønne bakkehell og nede ved vannets bredd pranget hegg og rogn i sommerlig blomsterskrud.
De spredte livlig, kvegende duft hvitt omkring, og rystet vemodig sine hvite blad utover seterbakkens speilbilde i vannet, der på alle de øvrige kanter var omringet av graner og mosede klipper. I seteren var ingen hjemme, alle dører var låst og lukket, jeg hamret på overalt, men ingen steds noe svar. Aftenen falt på, jeg syntes at jeg ikke kunne bie lenger og gikk av sted. Det var mørkere i skogen, men innen kort kom jeg til en tømmerdam eller demning over en elvestubb mellom to tjern. Jeg formodet det var her jeg skulle gå på venstre og ta på høgeren. Jeg gikk over, men på den siden av demningen var der kun, så forekom det meg, flate, glatte, fuktige klipper og ikke spor av noen vei. På den andre, den høyre siden av dammen, var der en sterk betrådt sti. Jeg undersøkte begge sider gjentagende ganger, og uaktet det synes å stride mot den anvisning jeg hadde fått, besluttet jeg å velge den største vei eller sti der fremdeles gikk på høyre side av vassdraget.